Ok, skal vi prøve å fylle ut i hvert fall en av oss her da? Eller kanskje to, så ser vi systemet her. Regnskapsmessig UB for goodwill, den er jo 150.000. Og så har du årets avskrivning er 50.000. Det vil si at per IB så var den regnskapsmessig IB var 200. Og det er jo dere ser jo det som har skjedd her, sant? Og da var det jo også null i midlertidig forskjell. Og det skyldes jo at begge, både regnskapsmessig og skattemessig, så var det avskrevet med 20%. Og har kjøpt for 250, avskrevet med 20%, altså 50.000, både regnskapsmessig og skattemessig i år 1. Men hva blir skattemessig avskrivning i år 2? 20% av 200 saldo, som er 40.000. Men det trenger ikke å vite. Men midlertidig MFIB, den var 0. Avskrivningen her er 200, eller da blir skattemessig IB 200. Skattemessig saldoavskrivning oppgitt til 40 og 160 i UB. Det vil si det som skjer her, sant, det er jo anskaffet for 250, altså avskrivet med 20%, både regnskapsmessig og skattemessig, men regnskapsmessig linært 200, 150, 100, 50 og 0. Saldo, skattemessig saldo 250 minus 50 gir 200, 20% av 200 gir 40, gir 160 UB. Hva blir saldoavskrivningen år 3 her? Tenk ikke å regne på det, vet du. Hva blir saldoavskrivningen år 3 her? Men nå går vi ikke videre før dere klarer det. Hva blir saldoavskrivningen år 3? 32. Saldoavskrivningen på den her i år 3. Sant? Du har 200, år 1, 250. Sant? Du starter med 250, år 1, 50, år 2, 20% av den, 160, 20% av den, er 32. Ja. Det er ikke så viktig, men det er greit å vite i forhold til systemet. Og det samme gjør vi med de andre her. Også bygninger, inventar. Jeg vet ikke om vi trenger å ta det, for det er akkurat samme systemet. Dette er formen. Det spiller ingen rolle. Bare du har gjort det rett. Du har bare fått samme tallene. Bare, nei, ja, ingenting. Det bryr meg ikke om i hele tatt hvordan du har funnet ut. Bare å skjønne det du har gjort og komme til samme tallene. Nei, men det spiller ingen rolle. Men dette er i hvert fall en farbar vei å gjøre det på. Ok? Nei, jeg tror vi skal... Ja, og hvis dere da regner ut dette her komplett... Jeg tror vi skal ta det her litt fort i for å spare litt tid. Hvis dere skal ta det her komplett, så... Nei, det var feil. Så ser dere da at det her blir seende ut som vist her. Goodwill 150, 160. Og så bare tar og parerer alle disse her. Den der er oppgitt. Og så får du en UB på 365, 920. Så får du den der. Jeg bare hopper over den. Der har dere formen. Ok. Kanskje ta det her for grunnig, ja, men... Og så er poenget. Jeg bare prøver å vise dere at... hva har vi? Jo, vi har S3, som sier at skattekostnaden... Det står av tre element, nemlig betalbar, endring utsatt skatt og bom i fjor. Vi har regnet ut at den er 378. Vi vet at den er 0. Og hva vet vi her nå? Skal bare prøve å forklare hva vi vet. Jo, vi vet her at vi har en, i balansen så har vi en utsatt skatt. Vi startet med USA-skattefordel på hvor mye?
Dere har grunnlaget for å beregne den her. Hvor mye hadde vi i USA-skatt per IB? Det står her indirekte. Jeg tar ett tall her og ganger med 28%. Så får dere 21.000. Dere har en USA-skattefordel på 21.000, for det er midlertidig negative forskjeller på 75. De gir en USA-skattefordel på 21. Den står der i balansen. Enig? UB har dere her. Det å ta dem her, 365 ganger 28. Du vet at du skal i sum her få en UB på 102 458. Det skal være UB. For å få den må du kreditere 21.000 med 123.458. Motposten til den, det er jo endring utsatt skatt i resultatregnskapet. Det er 123.458. Det er en kostnad, en debit her. Da vet du at den er 123.458. Det her blir missing link i den oppstillingen der. Og den må være 254.542. Betalbar skatt må være det. Det kan jo være greit her, bare ta med S2, bare for å kontrollere. Det er selvsagt, det er, vi er ferdig, nå er vi ferdig her. Jeg har svart på alle spørsmålene i oppgaven, men jeg tar med følgende for å kontrollere, for å vise dere en overgangsregel og fortegnsbruke en overgangsregel. Hva sier S2? Bru mellom resultat før skatt og grunnlag betalbar skatt. Jeg bare skriver grunnlag betalbar skatt. Ok? Hva kommer i tillegg her? Hva er brua? Hva består brua av? Resultat for skatt, 12,50. Vi skriver helt ut da. Permanente forskjeller, pluss 100. Vi setter plussen her i en kolonne her. Midlertidige forskjeller. Endring midlertidige forskjeller er IB minus UB, har jeg sagt. IB minus UB. Hva er IB? Det er helt korrekt. Hva er UB? Ja, pluss eller minus? Ja, da skriver vi minus, og så setter vi pluss bare for sikkerhets skyld. 365.920. Minus, minus. Minus, slutt med, minus og pluss gir minus, og da kan jeg bare oppløse parentesen, sette minus, og da får jeg et eller annet 40.920, altså minus, minus det, 40.920, det vil si her skal jeg trekke fra 440.920, og da får jeg et eller annet beløp, nå har ikke, det står faktisk ikke i løsningsforslaget engang, jo, jeg tar det med for sikkerhets skyld her, der, 909.080, ganger det med 28%, så får jeg jo den missing linken her på 254.452. Bare en kontroll. Men her, den er fullstendig unødvendig. S2 er unødvendig. Jeg har den med her. Jeg tar den med her for å vise dere fortegnsregelen. IB minus UB, bare bruk den. Så gir fortegnet her seg selv. Ok. Så er spørsmålet i B og C. Hva hvis selskapet ikke hadde balanseført en utsatt skattefordel? Nå skal jeg ta det her grundig en gang for, altså,
jeg sa jo det at den opplysningen vi hadde her oppe om IEB midler i forskjeller var unødvendig, og det står i V. Det stemmer. Men nå har jeg vel ikke vært tenkt å bruke den på opplysningen her for å illustrere dette med hva med... Altså, spørsmålet er nå, hva hadde skjedd dersom selskapet ikke hadde balanseført en utsatt skattefordel? Forutsette at annen EK 31.12. år 10, 10, 11, 12, er lik 0. Resultat før skatt i 2011 er lik 364.360. Bare for å bruke tallet her. 364, jeg vet ikke om jeg har tid til det der, men jeg tar det nå bare slik at du skal skjønne poenget. Ok. Hvordan ser avslutningen her ut da? Altså, i resultatregnskapet her, så har vi en sum som er 360, 4,360. I balansen så har vi en utsatt skattefordel, en utsatt skatt, mener jeg, i 2011. Kan noen ta 5, jo, i hardware her, 520. Altså, vi hadde midler i forskjeller. Nå bruker de. De er unødvendige, som sagt, men vi bruker dem likevel. Kan dere bare kontrollere at hvis du har 28% av denne utsatt skattegjeld her, så blir det 143.360. Stemmer det? Ja. Ok, altså i 2011 nå, som vi snakker om, 2011, så gikk vi inn med 143.360. Ja, for at vi hadde altså en midlertidig forskjell på det beløpet. Per UB nå, og så sier vi ingen betalbar skatt, null i betalbar skatt, også viktig her i 2011, null i betalbar skatt. Så plutselig finner vi ut at per UB så har vi en utsatt skattefordel, snakker vi om, på 21. Er du ikke enig? Og det vi har gjort der da, det er at vi, ok, vi skal opp i 21, vi skal ha en UB på 21. Hvis vi skal ha en UB på 21, så må vi her korrigere opp med 164.360. Motpost her, ta det tallet der da. Nei, vi setter et rundtall her, vi setter 500.000. Resultat for skatt, 500.000. Ok, hva er motposten der? Til den her, det blir endring utsatt skatt på 164.360. Hva blir årsresultatet her? Jeg tror dette er litt viktig for å skjønne dette med utsatt skattefordel, mener jeg. Derfor tar det grundig, så får vi heller bare bli knapp med tid. Dere skal ha lunsj også. Jeg foreslår at vi holder på til 11, så tar vi en halvtime pause der, fra 11 til 12. Ok, mitt spørsmål er, hva blir årsresultatet her? Og så overfører jeg hele årsresultatet til annen kapital. Vi har, ja, det er et forslag. Vi har 500.000 fra før. Nå gjør vi en kreditering med 164.360. Årsresultatet blir 664.360. Null i betalbar skatt. Ok. Det vil si, til annen EK
664, 360. Vi har en skatteinntekt. Vi har en skatteinntekt. Hva står det her i annen EK? Jo, 664, 360. Vi skal ha en annen farge på. Ok. Sånn ser det ut da. Ja, ok. Nå har du ikke tallet her. Hva skjer i 2012? Jo, vi har, her har vi et resultat før vi startet da, med 1250 000. Vi har en betalbar skatt, vi har en endring utsatsskatt, og vi har til annen EK. I balansen her så starter vi da med en utsatsskatt på 21. Og vi har en betalbar skatt. Nei, unnskyld, ja, tar jeg rett overfor den her da. 21. Sant? Den har vi, tar vi med oss nettoen her, derfra. Til annen egenkapital, så her står det en IB. Annen EK. Her står det en IB på 664, 360. I IB. Hva var betalbar skatt igjen? 200 noe, var ikke det? .254 542. Ja, og hva fikk vi i års, og så var det endring i utsatsskatt. Der hadde vi der hadde vi 123, ja. Og så var det årsresultatet. Ja. 000. Ja. 872. 000. Og da har du en annen kapital som er ganske bra, men den trenger vi ikke regne på. Dette er hvis vi har balanseført. Hvis vi har balanseført i fjor. Hvis vi nå ikke hadde balanseført i fjor, hvis vi setter den utsatte skattefordelen til null, hva hadde skjedd da? Jo, i stedet for det der, i stedet for å gå opp til 21, så måtte vi da bare korrigert den for IB-en, 143, 360. Altså, her blir jo enden den 21, nå ønsker vi ikke, altså dette er det som er gjort til nå, nå ønsker vi ikke balanseføre. Hva skjer da? Den går i null, den skal i null, da blir det 143, 360. Det vil si, her blir det 143, 360. Altså lavere inntektsføring. Det gjør at resultatet, hva blir årsresultatet nå? Hva blir årsresultatet for 2011 hvis vi gjør det sånn? .643 360. Det spørres etter i spørsmål B.
det är vilken effekt har detta på på balansen tror jag i 2000 och vid utgången av 2011. Ska vi se, ska vi finna nøyaktig spørsmålet? Anta at selskapet ikke kunne balansføre. Hva hadde blitt annerledes i balansen i 1938 dersom selskapet ikke kunne balansføre en utsatt skattefordel? Eneste dere trenger å se på nå, det er det som står her. Dere kan lese rett ut hva som effekten ville vært. Og hva ville effekten vært? Jo, det som står med kvitt, det erstatter det som er nesten kvitt med brunt. I utsatt skatt, så ville det i stedet for å stå en skattefordel her, som egentlig i summen av de to på 21, så vil det stå de to i sum på 0. Det vil ikke sånn kause skattefordel. Motposten vil være at du vil ha tilsvarende en annen kapital som er 21 000 lavere. Nå gjør jeg ting tungvint for dere, men dette her er den logiske måten. Men enden på visa på alt jeg har gjort nå, rett og slett, hvis dere klarer å lese det, så er det så enkelt som at effekten er at vi får en USA skatt på 21 000 forsvinner, og summen eiendeler blir 21 000 lavere. Og på andre siden av balansen så vil andre egenkapital være 21 000 lavere, og andre sum egenkapital og gjeld vil være 21 000 lavere. Det er på en måte det verbale. Men så er de litt intrikate, som er vanskelig. Hvordan hadde forløpig resultatregnskap for 2012 og balansen blitt per 31.12.2012, blitt dersom vi legger til grunn at selskapet ikke hadde balansført en utsatt skattefordel. Ja, da må vi legge til grunn at den her er borte. Den er borte, og den her er lavere, for den er 643.360. Så her går det et skille da, sant? Den er borte, og den er jo lavere. Det var akkurat det jeg sa, så var effekten i fjor. Så teller vi opp ny USA-skatt, eller midlere forskjeller, og beregner USA-skatt, og finner at USA-skatt, mye var den? UB, 123, ja? Ja. Men poenget er at for å komme, vet du, her nå har vi gjort en feil, for at hvis de skal få en, altså her nå, eller var det 102, UB-en var det ikke? Jo, skal vi se. UB-en her oppe, den, 102 er vi skutt i da. 102, 4, 5, 8. Hæ? Ja. Nå står det 0, og vi vet at vi skal komme opp i en UB på 102, 4, 5, 8. Men utgangspunktet nå er 0. I sted så var utgangspunktet 21. For å gå fra minus 21 til 102, så måtte vi kreditere her med 123. Poenget nå, det er at utgangspunktet er 0. Og da trenger vi, for å gå fra 0 til 102, så trenger vi kun å øke med 102, 4, 5, 8. Det som skjer da, at vi får en skattekostnad som er 21 000 lavere. En skattekostnad som er 21 000 lavere. Det vil si at nå har vi et resultat som er 21 000 bedre. Vi kan overføre 893 000 hit. I stedet for 893. Og da ser dere at summen av dem to er like summen av dem to. Det vil si, per utgangen så er vi helt likt. Det er rett og slett bare det eneste oppsummert. Ta et lang historie å oppsummere den. Så er det som skjer, at da, hvis vi ikke har balansført, så hadde skattekostnaden i, eller egentlig skatteinntekten da, skatteinntekter
i mitt tilfelle i 2011 vært 21 000 lavere, og skattekostnaden i 2012 21 lavere. Men ved utgangen av 2012 så er det her nøyaktig likt. Altså, det er bare en forskyving mellom de to. Skattekostnaden blir 21 000... Skattekostnaden, hvis det vært skattekostnaden, vært 21 000 høyere i 2011. Her var en skatteinntekt som ble 21 000 lavere. Og tilsvarende så vil det ha 21 000 forskjell også i 2012. Men per utgangen av året så vil vi uansett operere med en USA skattegjeld, og egenkapitalen vil være samme uansett. Men fordelingen var de to årene som er forskjellige. Her, altså BC-spørsmålet er, altså egentlig B-spørsmålet er enkelt å svare på. C er kanskje litt vanskeligere. Men ellers, og her er jo halve oppgaven er jo knyttet til de to siste. Eller to siste, halve oppgaven, men ikke. Kanskje en fordeling her ville vært 60% på A, og så 20% på A og B. B og C mener jeg. Kanskje. Ok, det var skatt. Vi har jo også skatt på en andre eksamensettet. Men da går vi videre til en oppgave som oss har hatt, så vi skal ta den litt fort. Altså, først er diskusjon om dette med FOU, balanseføring FOU. Altså, hva skal jeg si da? Det er ganske omfattende løsningsforslag der da, men ja, her nevner jeg også litt sånn hva folk er feil da. Her skrev vi vanlige feil her, det var sånn de skrev når de satt og sensurerte. Var ikke det sagt, jeg får se på det selv. Så var det andre oppgave. Her står det 1-2 sider, skal dere skrive, da er det eksamensarkpapir-sider. Det er jo litt mindre enn det som står her da, heldigvis. Her er en relativt omfattende redegjørelse, vi har gått delvis gjennom den før. Det som er viktig her, da, at dere er innom lova, at de generelle vurderingsreglene gjelder. Du har en eiendel som har en verdi, og så kan små foretak balanseføre. Og så må dere innom den NRS forløpig for immaterielle eiendeler. Det vil si at nå er ikke den her helt oppdatert, vel? For immaterielle eiendeler er blitt nummer 19, da. Så den her er ikke oppdatert. Den ble gitt for to år siden. Og her skal ikke stå NRF immaterielle eiendeler lenger. Her skal stå NRS 19 immaterielle eiendeler. Men det står stort sett samme inn, så det har ikke noe å si. Og diskutere det litt, da. Og så nevne at små foretak kan velge å kostnadsføre. Det er jo, vi kjenner den paragrafen i 5-6 da. Og så er spørsmålet da, plutselig så skjer det noe her som gjør at de regner, altså antatt selskapet har kostnadsført utviklingskostnader, at dette er medført årlig underskudd som har akkumulert seg opp til 8 millioner. Fra 8, 9, 10, 11, 2 millioner hvert år, 80 millioner underskudd. Og så er skattemessig resultat kroner 0 i 2012. Og så står det gitt den nye forutsetningen. For det står her at skal vi se. Gitt den nye forutsetningen at, og et mellomstort foretak drøft om selskapet kan eller skal balansføre USA skattefordel i perioden 2008-2011. Ledelsen ønsker også at du uttaler om behandlingen av den USA skattefordelen knyttet til framførbare underskudd i forbindelse med avslutning av regnskapet. Besvaren skal også vise til relevante beregninger. Og det som skjer her da, i 2012, det er at 1. januar 2012 har selskapet klart å underbygge at programvaren har kommersiell verdi, ikke bare knyttet til havneanlegg, men også andre anvendelser. Og selskapet inngår i desember 2012 flere avtaler med havnene i Norden. Disse avtalene er langsiktige og forventes betydelig lønnsomhet. Det er ikke inngått konkrete avtaler knyttet til andre anvendelser, men selskapets ledelse forventer at dette vil bli gjort i løpet av første halvår, blant annet at det kan brukes også, ikke bare til havner, men også til flyplasser. Da. Og poenget nå, det er at nå plutselig ligger den latente skattefordelen som ligger der, den oppfyller nå betingelsene for å bli balanseført, og da kan vi balanseføre skattefordelen av de 8 millionene. Ja. Og
Ja, og det medfører da at du kan ta, du får da en utsatt skatteinntekt egentlig på 8 millioner, på 2 millioner 240, altså av 28% av 8 millioner. Altså du har på en måte fortrengt den der, og så plutselig ser betingelsen til stede, da dukker opp en eiendel ut av ingenting, ikke ut av ingenting, men plutselig så dukker den opp, og det plutselig å stå med en utsatt skattefordel, plutselig så den har stått i null, sant? Og så en plutselig der, på en måte så inntrer det at det plutselig her blir en eiendel. Det å oppdage at du har en eiendel på 2,240, det er jo kjempepositivt. Og da får du en motpost her, endring utsatt skatt på 2,240. Egentlig så henger den litt ihop med forrige oppgave. Plutselig så finner du den, og da får du en skatteinntekt på 2,240. Og poenget er det at hvis dette er et stort selskap, hvis dette er et stort selskap, så skal den balanseføren. Altså, det er ikke sånn at du kan la være, men er det her oppfylt, så skal du balanseføren. Er du et lite selskap, så kan du velge. Dersom selskapet er lite, kan små foretak velge å ikke balanseføre, selv om betingelsene er oppfylt. Jamfør 4312, den tror vi har vært borte i før, i NRS 8. Ok. Skal jeg bare introdusere siste oppgave. Begynne på før vi tar pause klokka 11, precis. Da får dere en halv time lunsj. Men poenget her, det er altså at du oppdager den her, og da et stort foretak skal balanseføre når betingelsene er oppfylt. Mens et lite foretak kan la være å gjøre det, selv om betingelsene er oppfylt. Det har en valgaga. Det er bare huka i finalen, det årsbyrået, bare huka om du vil balanseføre utsatt skattefordel eller ikke. Og da endrer det her akkurat som du vil. Men du bør jo skjønne hva som foregår da. Og så er det brutalt skifte igjen. Så er det over på et helt annet tema, nemlig konsern. Og som sagt, konsernoppgave her er ikke så vanskelig egentlig. Den første tre spørsmålene. Men det er en del tilleggsspørsmål som er litt, ikke innfløkte, men litt sånn utfordrende. Og den skal vi ta etterpå. Ok, men la oss se her. Altså, M kjøpte 80% av aksjene per 1.1.2012. I tillegg påløpte transaksjonsutgifter med 200. Og balansen viste sånn som det her. Ok, hva er det vi kjøper? Jo, vi kjøper et selskap med en bokført egenkapital på 1550. Og hvis det ikke var merverdier her, så ville vi ikke gi mer enn 80% av 1550. Som blir et eller annet beløp. Men så får vi også det som ligger her. Det er på en måte at vi vet at her nå, så får vi 80.000 i løpet av kort tid. For det står... Det står her et avsatt utbytte på 100. Vi kjøper aksjene først i første. Generalforsamlingen må være etter først i første. Ja. Altså, du kan jo selvsagt ja, kanskje dele ut først i første, men nei, det er ikke mulig. Slik at her, det er kjøper som får 80 av de 100. Dermed så blir på en måte kjøpesummen litt mindre. Dette her medfører en ren standard... standard medverdianalyse. Det er bare at sånn, 3300 er jo det du gir først, og så gir du også, så bruker du også 200 på en verdsetter, altså en leiende konsulent til å gå gjennom investeringen av selskapet før du kjøper det. Men så vet du også at du må trekke fra 80.000, for du får 80.000 i løpet av kort tid, rett etter generalforsamlingen, for eksempel i januar eller februar, så får du 80.000. Så det du har gitt i 34,40. Så sammenholdes det med 912. Og da sammenholdes det med resten. Her er det litt dumt da. For du sammenligner jo det med resten, og så får du en residual
altså en restverdi på 912,80 som du ikke kan forklare. I utgangspunktet, som du ikke kan forklare. Egentlig, vi er vant med at det settes opp motsatt, sant? At på en måte du en mellomsum her, og så trekker du fra kjøpesummen, og så får du en goodwill under da, men det spiller ingen rolle. Dere skjønner. Det som er vanskelig, som innmari få så, det var at du måtte trekke ut at du får 80,000 ganske fort. Da skal den sette opp det under identifiserte verdier, på en måte? Ja, altså jeg ville brukt den metoden dere er vant med. Og du tenker på om 80? Ja. Nei, du må sette ut, du må trekke fra den i kjøpesummen. For du gir egentlig ikke 3,3, du får 80,000 ganske fort, og da er kjøpesummen din 80,000 mindre. Så du trekker fra kjøpesummen. Det er bare, her er jo bare en tidsforskjell. Ja, det blir det da. Ja, det blir jo, altså, ja. Vi skal se på den der nå, den 912, hva den består av. For du har nemlig også betalt 300, altså en kontrollpremie, det skal vi ta noe etterpå. I spørsmål 2 nemlig så stilles spørsmål hva forutsett at M ja her står det merverdi alt sånt, det kan dere forutsett at M har betalt en kontrollpremie på 300 inkludert i kjøpesummen. Det vil si at egentlig og så har de også da brukt 200 til her står det i tillegg påløpet transaksjonsutgifter med 200 kanskje en advokat som tar for seg det formelle for eksempel. Det har vi brukt da på oppkjøpet i tillegg. Og så forutsetter du at den kontrollpremien på 300, det vil si at av de 912 her, så er 300 kan skilles ut som en goodwill, eller en kontrollpremie, som dem på en måte det er en slags identifiserbar goodwill. For du kan si, det de sier, at vi betaler 300 av dette her, har vi betalt for å få kontroll over selskapet. Og så resten er goodwill. Og så blir vi bedt om å beregne minoritetens goodwill. Hvor stor er goodwill til minoriteten? Vel, da må du ta den 912,8. Du må trekke fra en kontrollpremien som majoriteten har som minoriteten ikke har for de har jo minoritet, de har ikke kontroll av dem, altså du må trekke fra de 300 som kontrollpremien utgjør av 912 og så må du også trekke fra den transaksjonskostnaden som majoriteten har hatt som inngår egentlig av 912 og så må du dele det på 20 ganger med 80 for å finne 20% av det dele på 0,8 og gange med 0,2 og da får du at minoritetens andel av goodwill, den har vært 103,2. Og da, dette har ikke vi gått noe inn på før, men for det at tidligere så var det sånn at man kun brukte goodwill for majoritet. Man brukte kun, hva er spørsmålet her? Ja, men det er noe som egentlig som majoriteten har brukt på sitt oppkjøp, men som ikke har noe verdi for minoriteten. Det er bare en transaksjonskostnad de hadde i forbindelse med oppkjøpet. Det som egentlig ja, som gjorde at det ble de, ja, slik at for de inngår her også. Du kunne ha trakket dem ut der, og da ville du få 200 mindre her. Ja. Sant? Du kunne ha trukket dem ut. Det er en kostnad de har hatt men som ikke minoriteten har noe nytte av, for det er en kostnad som de har hatt på grunn av uforutsett omstendighet, eller for det at de har kjøpt opp, så har de fått den kostnaden, men det har ikke noe verdi for dem. Og egentlig, jeg tenkte på det i går, at egentlig så burde kanskje de 200 vært avskrevet første året, som en kostnad de har hatt som ikke har noe verdi, og så redusert goodwillen. Altså på en måte tatt resten av goodwill, det som er igjen i goodwill, og kostnadsført, og avskrevet, og kostnadsført de 200. For det har ikke noe verdi for minoriteten. Derfor må du trekke fra kontrollpremien og trekke fra de kostnader majoriteten har hatt som ikke minoriteten vil ha, og da sitter du med nettoverdien som også har en verdi for minoriteten. Før vi tar pause skal jeg bare nevne en ting. Tidligere så var det sånn at i konsernregnskap så beregnet du kun goodwill for majoritet.
Hvis dere nå slår opp i revisors håndbok på side 1305, eller 4, 1304, 1304, det her har ikke vi tatt før. Der står det i punkt 616, side 1304, punkt 616. Så står det, det er to likestilte alternativ for måling av goodwillen. A. Goodwill oppføres kun med majoritetens andel, og B. Goodwill oppføres med både majoriteten og minoritetens andel, det vil si oppføres med 100%. Goodwill beregnes da som forskjellen mellom summen av anskaffelseskost og virkelig verdi av minoritetsinteressene. Virkelig verdi av overtatt identifiserte nettverdier målt på oppkjøpstidspunktet. Så det er faktisk likestilt. Du kan også ta med minoritetens andel i goodwill og ta med det i konsernregnskapet. Men det er ikke så vanlig da, for å si det sånn. Men det er likestilt nå. Ok, da tar vi en halvtime pause der. Vi er tilbake når den klokka der er halv.